Dette er gutta. En, to, tre, og buksene skal ned. Ja, stemmen min, det er Trond Vatte Tveiten, og dette er gutta på gulvet. Sending 44 for 2021. Og like halla, fest. Halla. Og 44, og med meg som alltid selvfølgelig har jeg med min gode venn og makker. Anders Skoglund, selvfølgelig. Og yes, så lage saksliste, Anders, til gutta på gulvet sending. Det er sånn at 10 sekunder før du skal lage sendingen, så dukker det opp snacks. Ja, ja, hvis faen gjør du det. Og jeg må bare, altså nå finner jeg frem både akvitt og øl her, altså. Doppel urtete med skikkelig glass her. Nei. Det er jo... Jeg har liksom litt agurker og yoga etterpå, tenkte jeg, ut i snøen. Hva drakk du når bybanen trasserer og bryggen var sikker? Nei, da vil ikke du at det skal stå i historiebøkene at du drakk urtete, altså. Fy faen. Nei, helvete. Nå tar jeg meg en øl, altså. Det her er jo faktisk at, men det morsomste er jo at de som ikke vet det, de vet det garantert nå, for det er nok mangelig vergenser på Facebook. To av Senterpartiets representanter har endret standpunkt, og det er altså en i Rødt gjort. Stein Tungesvik og Stig Torgersen. Jeg har fått til Freide at vi må ha med Stig Torgersen på sendingen, Anders. Han må nødt til å komme med, så første senterpartist. Altså, denne fyren der med skinnvest, taxisjåføren med skinnvest, ja, hokkesveis og pornokringle, han skal far meg på sokkel et eller annet sted i Bergen. Jeg er jo helt nydelig fyr. Og hvis Stig Torgersen hører på dette her, du er ikke min parti, jeg er ikke samme parti, men nei, du er i hvert fall en person med mest integritet i fanpolitikken i Bergen. Som... Jeg elsker deg, Torgersen. Ja. Og heller ikke noe sånn veldig privilegiert bakgrunn heller, når du jobber som taxisjåfør. Det er ikke noe galt i det, men ikke i seg selv at du ikke er lønnsledende, liksom. Jeg har hvertfall ikke vært under pandemien, hvertfall. Nei, og så Torgersen er jo, han kan vi kalle en av gutta på gulvet, altså. Absolutt. Det er en nydelig fyr, og så sagt at han insisterer på den der skinnvesten og hockeysveis og porno kring det. Det er helt fantastisk nydelig. Vi burde jo i stedet for at Movember, burde vi hatt Taxi Driver Desember, der alle bare anler porno kring det, og hockeysveis. Det er ære for Torgersen, altså. Fantastisk. Altså, hadde du vært kvinne Tungesvik, så skulle faen meg gitt deg en dreamjobb, altså. Det må jeg bare si. Takk skal du ha. Altså, hvis du har en kone opp i Åsand, så kan jeg glede seg til aften. Fy faen. Nydelig. Da er jo, hvis noen må vi trekke fra, så endelig var altså, jeg så jo på, liksom, disse her karene i dag, at de var virkelig preget av stundens alvor, og at de har vært under et helt innenfor jævlig press over lengre tid. Sant? De var veldig preget av det. Ja. Alle tre, og dette er liksom ikke noe lek på de. Og det er ikke lett for de å bryte ut fra sitt eget parti. Det er faktisk veldig tungt, det kan vi alle si. Men altså, all ære og respekt for at de tre har løst dette her. Det må jeg bare si. Gi respekt for Aril og Daril Viste, som faktisk er en person som faktisk evner, og så er evner til å faktisk lytte til fagråd. For liksom, igjen, folkens, jeg var faktisk med på en podcast med noen ungdommer faktisk forrige uke. Og det er selvfølgelig, til og med ungdommer er jo interessert i å diskutere bybanen og bryggen og linjene, så jeg måtte forklare det faktisk igjen at hadde det vært mulig, praktisk mulig med tunnel, hadde jeg gjort det. Men det verste er at
når jeg forklarer dem dette her, så skjønner barnet. Det er rart. Men når jeg diskuterer med voksne mennesker, så tror de at den forbanna tunnelen så går fra jernbanen og bort til Koengen. Ja, det er faktisk en gammel godstunnel gjennom der, men den kan faen ikke brukes til bybanetunnel for fuckings ettergang. Men allikevel, og det skjønte jeg også i begynnelsen, ok, jeg spurte personer som har faglig forståelse av dette her, nei, det er ikke mulig på grunn av det og det og det og det. Ok, fint, da la det vekk. Men noen sitter og faen diskuterer dette her fortsatt. Mm. Det er bullshit. Ja. Altid vært bullshit, alltid kommer til å bli bullshit. Ja, det har blitt en sånn greie at til og med bystyrepolitikere foretaker fake news foran fakta. Ja. Altså, de tror ikke lenger på egen administrasjon og kommunalorganisasjonen sine fakta. De vil heller høre på fake news og sånne. Ja, men jeg snakket med en pensjonert ingeniør som mente at det skal være mulig likevel, bla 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 bla. Altså, drit i de forpulte altså, en eller annen jævla kuk har suttet rundt kjøkkenbordet og skrevet en eller annen privat konsekvensutredning på en serviett når han var litt lei av Sudoku og Kryssord. Og det har null og niks verdi. Ja. Det betyr ingenting. Det er bare piss. Altså, men det er tydeligvis at enkelte i bystyret faktisk heller foretrekker sånne ting. Mm. Foran og faktisk fakta. Det er en ganske skremmende utvikling. Og så må jeg si jo, altså, denne haken disse senterpartikarene hadde i dag med at de går for Bryggen-alternativet med noen krav, og de kravene rundt rasé og sånn, det synes jeg, tenker jeg, det må kunne være mulig å imøtekomme. Det kan ikke være så jævla vanskelig. Men det der med at vi utreder om vi skal gå tilbake til formålskapsmodellen, det mener jeg faktisk med all respekt, det bare er tull, altså. Vi har forsøkt formålskapsmodellen i Bergen før. Og det er en positiv ting med parlamentarisme i Bergen. Og det er det at du tvinger politikerne til å ta ansvar. Jeg husker hvordan det var før, når vi hadde formålskapsmodellen. Det eneste det førte til, det var at politikerne ikke tok ansvar. De stakk av hele gjengen. Men ok, nå er det sannsynligvis ikke noe politisk flertall for å endre denne styringsmodellen uansett. Og det er jo tross alt bra da. Men herregud, for en thriller dette har vært. Å, hjelpe meg. Jeg vet, jeg var på det bystyremøtet, og det var to, jeg skal ikke nevne navnet på det, som gikk og kranglet på folk som veien ut av bystyremøtet. Ja, det har vært gjengitt i B av det, hva som foregikk der har jeg sett, så det nei, å hjelpe meg, det er jo aldri en kjedelig dag i bergenspolitikken. Men jeg må jo si, altså, Harald Victor Hove, du har spilt høyt, og du har tapt alt. Altså, integritet, politisk resultat, alt har du mistet på det der jævla høye spillet ditt på. Så Høyre kan bare ryke og reise for min del. Det er jo viktig at Høyre i Bergen også har fått en ny leder. Nå skal jeg spekulere så mye, men den nye lederen var ganske stilig under den debatten. Ja, det verste er at sin ting er også, når det er Fremskrittspartiet, så er det en person som er litt konsekvent. De har vært i hvert fall imot bybanen på generelt grunnlag, i hvert fall. Så liksom, det er motstanderne våre som faktisk har, mener jeg, litt identitet i behold, og det er det svikter man sitt å si med tanke på at representanten for Fremskrittspartiet opptrer som en populist på folks nyseperioder. Men akkurat når det kommer til bybanen er greit nok. Vi er imot det generelt sett, vi har lyst til å biler. Fair enough, greit nok. Men de andre vi er ikke imot bybanen, vi vil bare ha det er mer troverdig fucking ha hyperloop faen til oss sånn. Ja, eller ferge for så vidt til Åsane. Det er også er jo så enkelt i bystyret som faktisk seriøst mener i et alternativ. Utrolig nok. Men hjelpes, men, altså. Vi skal ha Stig Torgersen. Jeg vil også prøve å få Adde Arlen Visten på podcasten. Begge to skikkelig grep av karer.
En liten god nyhet, folkens. Det kommer kanskje en liten kanal ekstra med, på Spotify, noe som heter Gutta på Golvet Classic. Jeg holder på å finne fram all slags mulig gamle klipp og limen. Så dette her, nyttårsaften, så kan du lote og kose deg i 10 år gamle klipp. Da meg og Anders snakker om alt fra Hank von Helvete til... Ja, vi kjører den samme pakka som vi har. Vi får ikke et oppklipp fra den gode gamle radiotiden når vi sendte det direkte på radio. Det skal du ikke se bort ifra, for jeg har funnet at det ligger noen gjemte disker rundt omkring her og kassetter, og jeg skal faktisk forsøke å få disse utklippene etter hvert, og det kommer til. Da får du med oss Kymryne Jensen, som liksom, var med og fikk oss inn i radioen. Så aldri fucking si aldri, altså. Nei, det... Ja, og jeg husker jo godt, vi har den legendariske sendingen 1. januar 2005 med meg og deg, Trond. Ja. Jeg husker det var et helvetes uvær. Jeg husker jeg var på å blåse vekk på vei opp, ute på sporen. Ja. Den sendingen. Og det var rett at den der tsunamien hadde slått inn, og det var helt jævlig. Det var ganske dyster og trist sending og sånn. Men så sa du på slutten av sendingen at i en mørk og trist tid så finnes det alltid noe lyst også fremtid. Og husk at snart kommer Iron Maiden med nytt album. Det tror jeg mange har blitt merke. Det var tydelig. Nei, det var alltid godt å vite. Ja. Så det er, ja. Nei, så, dette var forløsende, det som vi fikk høre i dag om bybanen, utviklingen i bybanesaken, altså, og byråd og alt det der. Vi skal i hvert fall, det kommer til å skje mye, så vi skal selvfølgelig, det kommer en spesialsending på julaften under slatten som de gjorde i fjor. Det er selvfølgelig, det er jo høydepunktet alle ser frem til. Hva det kommer til å inneholde, det er selvfølgelig den overraskelse forløp, men det kommer til å bli stas. Jeg blir selvfølgelig det da. Men vi har jo pleier å ha en sånn greie med å hedre og ære de som hedre og ære spør. Ja. Og dette visste jeg ikke tidligere, men det viser jo faktisk at tidligere selfangsinspektør Odd Lindberg er død. Oh. Bare 76 år gammel, faktisk. Ok. Og du husker jo han, Trond. Det er vanskelig ikke å huske han, egentlig. Det er, eller? Ja, nettopp. Jeg må si at jeg er ikke av prinsippet mot selfangst i det hele tatt. Altså, hvis det er bærekraftig å jakte sel, så er det, mener jeg, det er riktig å gjøre det. Altså, det at seler er søte, det er ikke godt nok argument for å ikke beskatte dem, dersom det kan gjøres på en bærekraftig måte. Ja. Men det Odd F. Lindberg avslørte, var jo en stendig innfattende selfangst, som brøt med alle dyreverns konvensjoner og alt mulig sånt, og for det så fikk han betale en forferdelig pris. Personlig. Fordi at han dokumenterte dette som selfangstinspektør på 80-tallet. Ja. Det var trusler, men han ble jo også saksøkt, og han tappte saksmål. Så han levde nesten resten av livet som gjeldslave på grunn av dette. Han flyktet, han var på grunn av Sverige også, hvis ikke det er feil. Ja, det stemmer det. Men altså... Han er som alle andre, så kunne Odd F. Lindberg sett en annen vei. Men han gjorde ikke det. Nei. Han følte heller samvittigheten sin. Og takket være at han følte samvittigheten sin, så er jo den tids avlivningsmetoder av sten i dag helt utelukket. Strengt forbudt. Men for en forferdelig pris den fyren måtte betale. Bare fordi han var så vittighetsfull og mente at det var viktig at samfunnet fikk vite om dette og dokumenterte det. Så. Det var egentlig min ene første møte med hvor hard folkemeningen kan faktisk være. For det går litt sånn tilbake til folkefiende. Jeg vet ikke, alle elsker å sitere Ibsen, og spesielt folk fra Skien kan si som der er fra. Men det var jo det at han avskjørte, han ville faktisk igjen den der biten som vi også begynte å sende med, at
folk på hvert fall ta avgjørelse, men ta i hvert fall avgjørelse på grunnlag av fakta. Og jeg likte ikke folk fakta. Nei, det var feil fakta han kom opp med. Ja. Og sånne ting. Så jeg kan jo forstå, altså, den gangen så var jo ikke samfunnet like transparent så den, som i dag. Og det at han filmet, og, eller på en måte trodde det åpenbart at eller som selfangstinspektør ikke hadde respekt i det hele tatt, og disse selfangerne konsekvent drev og brøt dyrevernsloven mens han var ombord. Ja. Det er jo, sier jo sitt da. Så jeg kan jo forstå at han ville dokumentere dette på film, for det faktisk altså, vise hvordan det var og sånne ting da. Så nei, det, en skål for deg, godeste Odd F. Lindberg, og hvil i fred. Ja, nei, det er hvil i fred, min gode mann. Og han burde faktisk nettopp fått en unnskyldning og en begravelse på statens regning for den. For her gjemte faktisk myndighetene seg faktisk bak og lot dem NDs egne byråkrater og måtte ta støyten for å gjøre jobben sin. Ja, nettopp. Utrolig pinlig kapittel i norsk historie. Det er det virkelig. Mm. Men la oss gå ned til litt morsomt. Vi vet jo at du hopper litt frem og tilbake her. Julebord, Anders, har du vært på det i år? Yes, jeg var forrige onsdag på julebord. Du var på julebord? Ja, med jobben. Ja. Det gikk fint. Ja. Jeg skal også på julebord faktisk i år. Jeg liker julebord som er litt mindre, jeg da. Enorme julebord, men sånn der, jeg husker for mange år tilbake, så var jeg på, jeg jobbet på MMI. Jeg er den personen som driver på og ringer rundt på telefonen og sånn, hei, kan jeg snakke med en husstanden, sånn, bla, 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 og ja, hva mener de, og bla, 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 ikke sånn. Og det er klart man gjør for penger, men ok, en periode så gikk jeg faktisk også studerte handlemønster til folk som skulle kjøpe vaskepulver i butikken, husker jeg, det var veldig spesielt. Det er jo, ja. Uansett, der var jeg på julebord som ble av den pinlige arten da de hadde dessverre gitt litt for mange drikkebonger og folk som holdt fylletaler og sto på bordene og eller som har sett meg at nei aldri igjen så nå skal jeg på et mindre julebord og det her gleder jeg meg til, men uansett hvert tid i år, de samme tingene det sier jo ikke at at julebord de må alltid komme disse advarselartikker hvor den her tar og så lammer hjernen din og hva du sier og hva du ikke sier og hva du bør si og hva du ikke bør si og... Jeg tror det handler veldig mye om å være dårlig rutinert da, ja. På flere ting og som sagt, jeg var på julebord med jobben min forrige uke, vi er nå altså, kun rundt 20 ansatte da. Men det blir jo alltid en god fest, og det er forspill, og det er alt mulig, og sånne ting. Men altså, det går faktisk an å feste på julebord, og ta seg noen øl, og holde på, uten å klipe noen i rumpen, eller uten å si hva du egentlig mener om sjefen, eller uten å holde en pinlig tale. Det er faktisk mulig. Ja, det er. Altså, det er faktisk en balanse i det, altså. Og sånn. Det handler jo mest om at folk er totalt amatører i selskapslivet. Mm. Og liksom ikke, liksom, og det er igjen den norske kulturen om at man ser ned på alle og baksnakker alle som liksom tar seg en pils på terrassen eller to en tirsdag ettermiddag, for det er fine ettermiddag, sol den ettermiddagen og et eller annet greier. Men når man først i en situasjon selv der relativt stort inntak av alkohol er akseptert, så liksom, da er det bare å kjøre på, liksom. Og holde på, liksom, og ja. Det er veldig, jeg synes det er fascinerende, det der hykleriske norske drikkemønster, altså. Det er helt fantastisk. Ja, jeg synes det er utrolig hyggelig.
Jeg kommer litt til rusdebatten som så fascinerende hvert begynne i år. Alle disse moralistene som 24 timer eller i året sitter og forteller hva grusomt man bør støffe cannabisbrukere. Det er en person som tar og gjør helt pinlige ting på julebord. Og jeg synes det to dager i år. Jeg kan også si 17. mai-feiringen i Norge er også til dels pinlig. Og jeg vet det. Jeg vet, første gang så var jeg faktisk edru en 17. mai og måtte faktisk jobbe på Dark and Stormy. Og det var en selsom opplevelse. Det kan jeg veldig godt tenke meg. Altså, jeg tar meg jo på 17. mai noe gode øl og en akvitt lunsj og alt mulig. Ja. Altså, rundt 12 og sånn. Men altså, jeg forstår jo på en måte likevel hvor grensen går, og jeg har ikke behov for det der ekstreme utagerende greiene, liksom. Nå er det... Altså, jeg er fornøyd med å liksom, sette ned på terrassen og liksom... med dressen på og spise en god lunsj, liksom, og sånn. Så det, ja. Det interessante er, jeg husker at vi mange år gikk jo på børs ja. Husker jeg faktisk, på umorgen, og det er litt spesielt at det var det egentlig, det er rart, det var egentlig ikke det mer edruelige stedene faktisk på 17. mai. Og, tror du nok. Og det, ja, sant, så du sier, ja, og det var liksom et fristed for alle andre sånne påtagelige folk. Ja. Og så liksom at de der sletende første klientelle, til og med de har tatt på seg en dress eller slips, ja. Eller en fin kjorte. Altså, dagen er viktig for de også, på en måte. Det sant, altså, det har ingenting med det å gjøre, og de bryr seg, og de tar på seg sånn majusløype. Og alt det der greiene der. Men nettopp som du sier, altså, det var jo en av de mest utrolige stedene på 17. mai. Ja, de satt jo stille og rolig hver sin krok og tok seg inn. Ja. Men sånn, gå ut ellers, det klarer jeg faktisk ikke. Det er noe sånn morsomt. Så jeg skal prøve sånn, altså, vi har jo det berømte nyttårsbordet vårt, så hvis dere ser oss ute første nyttårsdag, takk da på grunn av det. Oi. Ja. Men kunsten er alltid å begynne tidlig. Altså, begynn tidlig på dagen. Altså, begynn gjerne i 12-tiden. Og så er du hjemme i seng før midnatt igjen. Altså, hvorfor skal vi på døde begynne så sent som mulig når vi skal på byen eller festen? Altså, jeg skjønner ikke, hva er poenget? Hvorfor kan, hvis vi først har fri hele dagen, hvorfor kan vi ikke gå på fest klokken 12 midt på dagen? Jeg skjønner ikke hva er poenget. Altså, selvfølgelig kan vi det. Men det er sånn, igjen, det hykleriske festkulturen, at nei, du skal liksom ødelegge hele natten i tillegg. Og du, det er sånn, nei, det trenger du ikke. Du kan fint gå på fest klokken 12 midt på dagen og rangle hjemover i 7-tiden, liksom. Og helt fint. Du er litt bedre i form dagen etterpå, faktisk. I den fempunktsplanen, jeg skal ikke lese hele fempunktsplanen som står på NRK her, men det står den om kåt og sulten. Og så er det er paradoks, du blir kåter, men har dårlig sex på fylla. Det er helt korrekt. Ja. Men det beste settingen kommer nå, Anders. Det er forskjell at menn som runker når det er fulle og har dårligere ereksjon. No, shit. Jeg stiller mange rare spørsmål på MMI. Var du full i går? Drakk du mye alkohol enn etter? Ja. Tot du et rock? Var det bra eller dårlig? Hvordan har jeg egentlig forsket på det? Ja, det kan du si. Hvordan skal du forske på det? Da må du eventuelt invitere noen til i et forskningslaboratorium og skjenke dem. Er det bacheloroppgaven din? Runking blant fulle menn som har vært på julebord? ja, eller ereksjonsstandard blant menser på julebord. Det er jo du vet distriktsskolen nesten de sikkert tilskudd til det, vet. De er jo desperate til alle som har lyst til å snippe det. Står det utenfor utsett, ja, jeg ser du har på julebord, ja, har du drukket mye alkohol? Ja. Blir det noe på deg kveld, eller satt du på runke? Etterpå bare, kan jeg ringe deg i morgen og spørre hvordan det gikk? Ja, eller gikk det for deg? Vet du hva? Så da kom det konklusjon. Ja. Jeg husker en jeg dette er litt sånn litt argument på hvorfor ikke ha sånn julebord med følge.
For på min jobb så har vi ikke julebord med følge. Jeg synes det er helt greit, fordi at jeg mener at julebord er en fest for vi som faktisk jobber på arbeidsplassen. Vi er en felles sosial greie. Og som sagt, hos oss så går dette helt fint. Det er ingen som slår hverandre ned. Det er ingen som er utro, ikke så jeg vet om i hvert fall. Altså, det er ingen som utreagerer veldig mye. Og det er god stemning, og vi drikker jo bra og alt det der, men ting kommer ikke ut av kontroll, rett og slett. Men en jeg kjenner, han var på en av de der gamle dager, så hadde de sånne gigantiske julebord i foyeren i Grieghallen. Ja, de kjenner jeg til. Yes, med sånn flere tusen deltakere og alt det greia. Og masse, masse forskjellige bedrifter og voldsomme greier da. Så ekskonen til den jeg kjenner, hun ble jo gravid på et sånt julebord i Grieghallen. Fordi at hun var utro med en vilt fremmed fyr bak i de gardinene. Stenger foran i murveggene. Ja, og det var vist flere så, ulike par som sto bak de gardinen og hadde seg samtidig. Det er en ganske spesiell kultur, spør du meg. Altså, ikke for å moralisere, men altså, det kan bli litt veldig mye alkohol, litt for mye folk, litt for mye sånn. Kan ting fort... komme ut av kontroll. Det kan man mildt si, faktisk. Men bli gravid på julebord i fylla, det høres ikke som en veldig koselig opplevelse, egentlig. Det er liksom litt for vanskelig å forklare ungen etter hvert. Og ektemannen din er med på julebordet, men det er ikke han du blir gravid med. Det er godt gjort. Det er faktisk... Det er ganske spesielt. Ja, det kan vi si. Det er folkens, det er derfor vi har noen kondom, det er derfor vi har noen som heter oralsex. Og husk, kondomeriet nå ligger rett ned på exhibition. Nei, det er ikke rett sett. Jeg synes julebord skal være bare en kos. Altså, jeg har vært vakt med julebord noen ganger, og det er et år jeg får oljearbeidere i sin tid, nede på Grøvehallen, og det var sånn, tror jeg, flere tusen oljearbeidere. Jeg tenker unge gutter i 20-årene med litt for mye penger, og dette her var liksom, det var det her når oljetoppen var, de sinnssyke tallene i sånn 2007 eller noe 2008 der, og det var før ikke oljekrisen kom. Ja. Så jeg mistet litt, ikke bare litt lysten på det, jeg bare mistet fullstendig lysten på det, så en liten gjeng, nå skal vi gutta på gulvet, vi kommer til å vise noen fine bilder, for de bildene kommer til å være anstendig fine. Der du kan... Ja. Og da kan man tenke at vi pønsker ny fremtiden til gutta på gulvet. For vi har ikke tenkt, selv om lyttetallene ikke alltid er på topp, det største i Norge, så er vi virkelig klar for å slå igjennom. Og vi kommer til å kjøre på opp til året. Og gjett om. Ja, klart det. Klart skal det. Nei, jeg vet ikke, altså, det er noe med å, som sagt, hvis du utelukkende møter de som er på julebord sammen med de som er dine kollegaer, og så er du koselig, sant? Og hvis du har gode kolleger, så blir du gjerne hyggelig, koselig og litt sånn nedskalert, og samtidig god mat og sånn. La oss også diskutere faktisk en litt seriøs sak her, som kommer til julen, og det er liksom vi har lagt i sakslisten, for det er faktisk dette her, at vi alltid ser opp som sparker oppover, ikke nedover, men også stille opp for mennesker som er i vanskelig stasjon, det har vi alltid gjort, selv om vi har humor, og vi kan ofte være litt grove noen ganger, så det er sånn ting som dette her, ikke morsomt. NRK kan melde at en alenemor som ba om hjelp til jul, men så kommer det faktisk menn og faktisk tilbyrende hjelp og i bytte mot sex. Dette er faktisk en seriøs setning. Hvis du hjelper meg å komme, så skal jeg hjelpe deg. Og det verste av alt er at denne historien her er jo ikke unik i det hele tatt. Nei, det er ikke det. Nå i siste årene så har det vært publisert ganske mange sånne historier om typiske alenemødre som rett og slett ber om hjelp fordi de ser at det blir for trangt i jul på en annen måte. Så det er masse menn som henvender seg til jeg skal gjerne hjelpe deg i bytte mot sex. Og det er litt sånn, altså...
Altså, du lurer av og til på om liksom, liksom, for, altså, om det finnes enkelte der ute som tror at absolutt alt de opplever her i livet er en scene i en pornofilm. Ja. Altså, jo, i en halvveis dårlig pornofilm så kunne du hatt en sånn... kunne du hatt et manuskript som var sånn at en alene mor bar om økonomisk hjelp og så var en av fyr som sa jeg skal gjerne hjelpe deg, men bla bla bla. Men sånn er faktisk ikke det virkelige livet. Og det, du, altså, det, og det er vi kan jo bare tenke oss hvor tøft det er egentlig for disse damene og utgangspunktet, helt at det er om hjelp. Sant? Det er stigmatiserende, det er vanskelig, men de gjør det likevel av hensyn til barna sine og sånne ting. Og så finnes det faen meg noen skikkelig gode rasshøl som skal utnytte det også. Fy faen, altså. Jævlige forbannede idioter. Jeg bare sier sånn at vi kommer jo ofte en gråvis, og vi har en morsom dere har fått med julekalenderen vår som vi har tatt over to luker i, og vi har litt god grisehumor, men ja, folkens, ikke tro dette er en fucking pornofilm, vi godtar aldri sånn skikanering og kvalm oppførsel som dette her, for dette her er noe helt annet. Dette er ikke fortelt en grisevits når jeg er på narspill med gutta. Jeg beklager, dette er faktisk å tråkke på spytte i trynet på et annet menneske og si nød. Det er noe helt annet. Ja, det er en sånn nedverdigende behandling av et annet menneske som vi har sett rett og slett ikke kan aksepteres i det hele tatt. Og ja, du sitter jo i bystyret i dag. Jeg har også satt i bystyret i mange år. Jeg satt i bystyret i 13 år. Gruppeleder for Venstre i bystyret og sånn. Og der var det jo av til tider at folk som hadde store problemer kontaktet politikere for å fortelle litt om saken sin og sånne ting. Og der må jeg si at jeg også var liksom møtte alenemødre, så var jeg i en forferdelig vanskelig økonomisk situasjon. Og det var sterkt, rett og slett. Altså, det var tøft å møte dem. Jeg er ikke en fyr som gråter så veldig ofte, men noen ganger så gråter jeg faktisk etter av snakket sånne mennesker. Det var så tøft. Det var så fortvilende. Vanskelig, håpløst, alt sånt som det der. Men jeg husker den følelsen liksom, av å møte disse her, og ikke kunne gi dem et godt svar. Sant? Liksom bare, hva skal vi gjøre? Bla, bla, bla. Ja, prøv å veilede til hvor i kommunen kan du få hjelp og sånne ting. Men så finnes det altså andre menn som rett og slett ikke har empati, men heller tenker med kuken. Hva kan jeg få igjen for dette her, sånn rent personlig, egoistisk? Fy faen. Det går faen ikke. Jeg må bare si til alle dere som svarer på damer som, eller alenemødre som ber om hjelp opp under jul. Jeg håper alle dere som svarer med at jeg skal hjelpe deg hvis du hjelper meg med seksuelle tjenester. Jeg håper dere får heftige hemorrider på julaften. Ja. At liksom du virkelig får en vanvittig smertefull kløende anus er så jævlig at ikke du klarer å sitte opp med og spise pinnekjøtt eller svineribbe en gang. Altså. Fy faen for noe jævla rassøl dere er. Jeg ønsker alle en riktig veldig god jul, men dere mens i den kategorien her, dere kan ha en jævlig jul. Det er akkurat det dere kan. Det er faen en urespekt. Det er akkurat det dere kan si. Og folkens, hvis dere trodde at vi var et annet type show, bussere, da kan dere gå tilbake til faktisk, ja. For den neste saken var, det skal vise at vi har humor når det kommer til sånne ting. Du må bare klare å skille mellom de fuckings ulike tingene, kan man si. Og neste sak, hvilken avis vi fant dette her, Anders. Nei. Skal vi se. Vårt land. Jeg tror det var Norge i dag, eller Korsets seier. Ja, typisk.
De så drøye de der korset sier, og det er helt... Ja, det er bare puling hele tiden. Ja. Det begynte å komme, hvordan lage glidemiddel hjemme, liksom. Sånn, og lage glidemiddel, altså, gå til profesjonelle, spør bare hvor authorized boner. Han vet akkurat hvor du skal finne bra glidemiddel. Ja. Eller Milfexpressen, som vi også kaller den. Uansett, politi i øst, de måtte rykke til Østfoldbadet. Ja. Det er en mann i naken i jacuzzien viftet med en dildo. Ja, naken mann viftet med dildo i jacuzzien, altså i boblebadet i Østfoldbadet. Og en ja. Mm. Igjen den der biten med at hvordan trodde du egentlig at det her skulle være? Jeg hørte en ting som du kan komme alltid med litt sånn frekke forslag til personer også, hvis noen ganger kan det faktisk gå ganske greit. Du kan liksom komme et frekt forslag og så få et avslag. Ok, greit nok. Du har fått forsøkt. Og, ja, og noen ganger kan du bevise en begrensning. Men den her her? Men altså, men det er litt morsomt det da. Altså, jeg vil jo ikke oppholde folk å opptre naken i et offentlig bad. Nei. I det hele tatt. Ikke gjør det. For det er, altså, det er veldig mange hensyn å ta. Det er barnefamilier der, det er små barn. Og det er folk som ikke trenger å se nakne menn. Ja. Det finnes men, klubber for slikt. Det finnes egne klubber for sånn. Men, altså, hvis du først skal gjøre det da, hvorfor hopper du ikke da bare naken i jacuzzien med ståkuk? Og så, jeg forsvarer ikke det heller. Men da kan det kanskje dukker opp en dame som er i samme bad og bare sier, åh, kul. Åh, ja, deg vil jeg snakke nærmere med. Så kan dere finne et avlukke, liksom. Men nei da, hoppa naken i boblebadet med en dildo. Jeg har aldri forstått egentlig, hva tror du egentlig på at til. Tilfellet kuken min ikke er stor nok, så skal du få lov til å smake dildoen min også? Hva er liksom tanken her? Det er jo helt fantastisk. Men etter jobb som dørvaktet periode, altså pusser i byen, altså, det slutter aldri å fascinere meg. Nei, det er ganske... Hvor mye dumt mennesker kan høre. Og jeg har sagt, jeg beklager folk, jeg har sagt det før, pondus. Ja. Det er ikke tulleserie, altså. Nei. Det er... Mye har tatt virkelig liv. Helt klart. Det er helt utrolig. Det er faktisk sant. Mm. Uansett, tenk det mest absurde. Jeg kan banne på. Hvis du er kvinne der ute, så kan du sende oss litt lydklipp, eller du kan sende en fortelling, faktisk, hvis du er kvinne, og fortelle om ditt pondusøyeblikk. Vær så snill, alle kvinner der ute som nytter av sendingen her, og vi skal lese det opp. Du kan enten velge med navn, eller du kan være anonym. Men vær så snill, send oss ditt pondusøyeblikk, for det er så fucking absurd at du vil faktisk ikke tro det. Neida, det jeg fortalte en historie, jeg var vakt på folk og røvere. Den historien her er sann. Ja. Og det er liksom, det er disse dagene her du tror alt går bra. Alt går bra, men liksom, du vet med deg selv, du står på vakt på folk og røvere, at det kan ikke vare. Nei. Da kommer det egentlig som heter The Fuckening, ikke sant? Mm. Første kakk, og halv, du begynner nærmest av halv to, og alt ser ut å være greit. Folk dunker bort hverandre, men de blir ikke krangelige, de begynner å ta hverandre i hånden og helt gjelder sånn øl. Du vet at det kan ikke vare. Du vet at det kan ikke vare. Ja. Jeg stiller meg utenfor, tar et glass, kopp kaffe, for det er så veldig snillige folkene her, og så bare, du må komme vakt! Det er en person som ikke slipper kompisen min. Hva sa for noe? Hun holder han fast. Herre Jesus. Og jeg kommer inn på utstedet, der sitter en fyr og sier, jeg vil ha deg! Jeg vil ha deg! Og man sier, nei, vent, vekk, kvinne! Og sånn, alt, hvis du bare sånn, du får sånn der øye, sånn matrix, øyeblikk, sånn hjernen bare stopper, og alt rundt, at alle mennesker ser som sånn der forbasket Picasso, som maleri, fra sånn en galskap, sånn, det er noen forsøker å gripe tak i en annen for å få hjelp der, og det er sånn, herregud. Fantastisk.
Og jeg må jo da gå inn og dra denne kvinnen løs, og hun driver så fast i alle bordene, så ting raser ned. Og plutselig hun river av skjorten, så brystene faller ut, og jeg... Nei! Og jeg må bære henne ut, og liksom sånn... Og bare for å toppe kremen av denne historien her, da. Så kommer en dame sånn, så ut som hun kommer fra fuckings innermisjonen her. Skik, kan du ikke behandle mennesker? Og så jeg, men du ser at denne her, jeg beklager, jeg måtte bruke de ordene. Clean fuckings gæren, sa jeg. Ja, la meg, jeg skal ta den over den situasjonen, du er bare vakt. Så jeg, greit, hvis du har lyst til å ta ansvar for den situasjonen her, vær så god, ikke sant? Ja, hva skal jeg gjøre? Jeg er sosialarbeider. Nei, fuck you, ikke sant? Det er i hvert fall det jeg tenkte. Og det tar to minutter bare, vi prøver å hjelpe meg, da man står og rister den. Jeg ville ha denne mannen, jeg ville ha ham! Ja. Skal vi overlate det her til de profesjonelle nå, så sånn som vi kan ta oss av dette her. Og det er bare resten av historien, jeg bare politiet måtte bare sende taxi hjem, det var liksom de stykker hva de skulle gjøre med personen. Og det her bare en historie jeg har på lager. Ja, og det er jo en ærlig sak å være kåt dame på byen. Det er jo, altså, og altså, ja, og damer også har selvfølgelig lov til å spørre motsatte kjønn, hvis det er det de foretrekker, eller eventuelt hvis de foretrekker samme kjønn, da, om de har lyst til å ha sex. Det er, selvfølgelig har de det, men du må nesten akseptere et avslag. Akkurat sånn. Altså, du kan spørre fortsatt sånn. Ja, men jeg vil. Nei. Nei, men det kan jo høres ut som en som hvis du liksom flekket av seg viser frem puppene, at det synes en som kanskje har et eller annet veldig sånn trist behov for bekreftelse, da, eller et eller annet, jeg vet ikke. Det er jo trist det også, men du kan likevel ikke holde på den måten der. Skal jeg ta en til? Hvis du følger deg i gang? Nei, ja, klarer vi en, så har vi to som Robstand sa. Yes! Jeg hadde jo faktisk en annen. Det var faktisk jeg skulle være på Hotel Marien oppe, like ved Exodus der oppe. Det var en spesiell opplevelse. Og det var den gangen, det var en danseband sted borte i gata der borte. Rosenhavn. Ja, Rubin. Digitalisk. Ja. Og det kommer et par, eller begge to, han var litt mindre full for at hun var dritting. Så hun liksom, hun hadde stappet opp. Det er greit å ha litt former, det er helt greit, men kanskje du ikke burde bruke halve kvelden din på, så taper av drakten, så ting spratt ut her og der, og det var litt sånn, kom og gå ned i døra, jeg bare, går det bra? Så jeg, går det bra? Jeg finner ikke trusa mi. Og dørkortet var jo sånn, og puppene har skvist fuckings opp som to meloner som han nesten hoppet til på ansiktet hennes, og mellom der lå det forpurte nøkkelkortet, ikke sant? Nydelig! Og det som skjer er bare at jeg bare ser bort på Havgjørn som står bak den der disken, så jeg igjen litt kort. Ikke la begynne å grave og dra fram puppene sine for å få det fuckings... Bare skriv ut nytt nøkkelkort og send den i gangen. Og du hørte stønningen hvor det truset ham i hele gangen vårt. Og jeg bare, herre Jesus. Og etter 10 minutter så kommer det en taxi. Det er bare sånn at fyren kommer fra rommet og gleder henne ut. Ja. Nei. det her ville være overgrep, sånn. Og så bare gikk han inn på rommet alene. Er det den mannen som faktisk var så faktisk anstendig at han gjorde dette her? At det ikke ble noen pinligheter etterpå. Jeg må fortelle, når vi først er inne på fulle historier, eller folk som er veldig fulle, så husker dette er ikke en julebordhistorie, men husker da når den legendariske Iron Maiden-konserten i, hvor tid var det da? 2009. Jeg skal ikke fortelle en historie om deg denne gangen, Trond. Slapp av. Jeg tror mange har hørt den denne gangen, men jeg var edru den på den en gang. Jeg hørte den. Ja, du drakk jo sånn grønn te hele kvelden. Men en annen av en... Vi var jo en gjeng der, sant? Og han ene som var med oss på garasje en kveld, hadde han en annen kompis. Og han
Han som er med oss på garage, han er opprinnelig fra Fitjar i Sunnhordaland. Oi. Altså helt sør i fylket. Sånn at når du tar fergen fra over til Stord, så kan du, så har du da ja, Fitjar og Stord, to kommuner, første kommunen du kommer til i helt sør i Hordaland. Og da var det han fra Fitjar, han en annen kamerat fra Fitjar, som hadde reist opp til Bergen for å få med seg Armen-konserten, og for å spare, eller gjøre et godt kupp da, han har bestilt hotellrom på Hotel Orion. Nei, Hotel Rainbow, mener jeg, på Bryggen. I veldig god tid. Han fikk en veldig god pris. Kjempegod pris. Ja. Og dette var jo vegg, Hotel Rainbow er jo vegg i vegg med Bergenhus festning. Der Armen-konsert var. Det er 30 sekunder å gå. Toppen. Men han, kamerat, han reiste da opp til Bergen fra Fitjar, og så var han med i konserten, og så var han rundt om noen utesteder, så han, til slutt så endte han kom seg endelig tilbake til hotellbaren, hotell Rainbow på Bryggen der, er vegg i vegg med Bergenhus festning, sent på kveld etter at, lenge etter at konserten var ferdig da. Så satt han i hotellbaren liksom, og drakk, og så ble han alt for dritings der inne. Så kom han i vakt og sa at han bare sånn, nei, nå tror jeg du må gå og legge deg. Som i at du må gå opp på hotellrommet ditt og legge deg. Ja, ja nettopp. Som liksom et hint om at nå går du inn i heisen. Så står du heisen opp, og så går du inn på rommet ditt og legger deg. Ja, det han fyrt gjør. Yes. Det han gjør, at han er så dritings. At han har glemt at han bor på det hotellet i den baren, i den hotellbaren han sitter i. Ja. Ja. Så han går ut av hotellresepsjonen, ut på Bryggen, bestiller han en taxi hjem til Fitjar. Ok. Han går til taxi og sier jeg skal til Fitjar. Altså, da har han fett. Det koster jo 5000 kroner, sånn. Det er jo drit. Det er jo ferge imellom, og det er lang tur. Altså, da er jo, der snakker vi om tiden er dårlig. Det er jo helt fantastisk for forskjell også. Det er liksom, altså hvis du sitter liksom hjemme hos deg selv, Trond, og har et fest, ja. Og så liksom bare så alle gjestene har gått, og så setter hun ned i sofaen, så kjenner hun at, nå begynner hun å snurre. Jeg må gå og legge meg. Ja. Går du ned på merkeplassen og ringer til taxi og sjekker inn på et hotell? Nei, det ville jo egentlig vært litt sikkert. Det er jo ganske fantastisk. Ja. Nei, det... Jeg husker vi ble inventert på gangbang etter Maiden-konsert, husker jeg? Ja, faen ble vi det. Det var altså par som inviterte oss på noe sånt. Ja, herregud. Jeg tror det skulle være 20 stykker med. Det er jo en ære å bli spurt, i hvert fall. Det virker jo at vi er attraktive nok til å kunne få lov til å bli med på en gangbang. Den skal de ha. Jeg føler meg litt berømt. Liksom, du har jo lyst, men liksom, du har lyst til å være med sammen med 20 andre knulle da, kona min. Nei. Hvis det er dine lyster, kjør på. Det var liksom litt spesielt at de bare finner ut to menn fra en etter en Maiden-konsert og ja. Men å stå i kø med liksom 15 andre menn da, for det er ikke så interessant altså. Altså for å liksom hvis det var sånn gruppe greier, hun var veldig mest interessert. Et halvt år etter denne Raid-konserten så var det en dame som kom bort med på Finnegans, faktisk. Og så sa hun at jeg husker deg, du var på den Armaiden-konserten i sommer. Jeg ba, ja, det var jeg liksom. Ja, kul. Og så sa han, ja, kan vi treffes en dag? Liksom, tenkte, ja, jeg tukket på telefonen om det. Og hun ringte meg faktisk, og vi hadde litt sånn greie på gang et par måneder.
Ja, hon har bara sett mig där inne. Oj oj oj. Ja, det är ju många år sedan nu. Men ja, det var ja, det är nog eget med Arbeiden konsert också. Det är det gitt. Folkens, så har du lyst til å være med, har du lyst til garantisten på å bli plukket opp av blant de 20 eller 40 000 som på Maiden-konsert, og faktisk kanskje ja. Gruppe 6, så er det, ikke, det er kanskje Maiden det sted du burde gå. Og det er, du får jo garantert, du får jo hatt deg garantert hvis du, du har jo Mosvik idrettslag, Mosvik idrettslagsforening som har på kortelsen MILF. Yes! Og supporterne til Mosvik, Mosvik idrettslagsforening, de har alle skal selvfølgelig MILF-supporters. MILF-supporter. Oh, med stor M, ja, stor M, stor I, stor L, stor F. Hvis du tar på deg en sånn MILF-supporter t-skjorte på Armaiden-konsert, så altså, de kommer til å slåss om deg, altså. Du kan stille opp en kø liksom alle som vil ha så ta det helt av. Altså hvis du er selvfølgelig er single og ikke har forpliktelser, så er det jo bare å kjøpe. Vi tenker på det at det har gått mye snø i Bergen disse dagene, og jeg synes nydelig at i Storbritannia så var det faktisk en pub som var nedsnødd at pubgjestene ble innesperret. Det her skjedde i Tannhill i Arsene, Yorkshire. Jeg sitter og ser på snømengden her og tenker Damn! I Nord-England var dette. Var det såpass heftig snø at folk kunne ikke reise hjem. Det her er Tannhill 500, altså jeg ser på snømengden her, jeg er også oppe i Telemark, der går vi på pub selv om det er faen meg 20 minusgrader og vi må da sparken litt altså. Ja. Men tenk så pinlig hvis vi snakker om det her i begynnelsen, det er mye julebord alene altså. Tenk så pinlig hvis du gjorde noe feil i den ene fucking skvelden, og du må finne at du må være på en pub i 3 dager sammen med personen. Ja. Tenk liksom hvis meg og deg, Trond, hadde vært på Café Spesial, et eller annet, og gått opp på kveld, så plutselig så kommer det bare sånn tornado, altså, så sier han, i Norge, vi er vant til at vi må jo krøpe oss hjem, uansett hva svær det er, sant? Men liksom, plutselig så kommer det bare sånn tornado innover byen, og det er bare sånn, nei, han innehaveren bare kommer og sier at nei, jeg beklager, det er ikke mulig å gå ut, og så alle må bare bli her. og forsyne seg med eller, øl og sånn, og så etter hvert for hver, så kommer han og finner frem madrasser på tepper og sånne ting, som de gjorde på den puben her i England. Det er jo helt, det er jo fantastisk, eller? Hvis liksom mot all forordning får beskjed om at de må oppsøke tilfluktsrom eller et eller annet sånt, søke tilflukt et sted, da vil jeg ha søkt tilflukt i legendariske utstedet Hule i Bergen. Liksom. Ja, så atomsikker en stor tilgang på øl og all mulig alkohol og sånne ting. Det er jo helt eller hvis jeg sitter liksom, meg og deg sitter, Trond, sitter på en av pub, og det er god stemning, og det er liksom på at, nei, faen, nå må jeg begynne å gå mot busstopp, altså, for jeg må også komme hjem, nå er klokken så sent, og vi må liksom bare, og så bare, plutselig kommer det vanvittig uvær, og liksom, han bartender kommer og sier at, nei, alle må søke tilflukt her inne, for vær er alt for dårlig, så ok, fint, Trond, nå kan vi ta oss 5 øl til, liksom. Ja. Nei, ja, det høres sikkert gøy ut, men jeg vet ikke helt. Jeg vet faktisk ikke helt. Jeg tror vi trenger min egen seng, eller våkne opp på pub. Jeg føler som jeg har forlatt den alderen, men ok, greit nok. Det var det med det, og
Det er ikke verste måten man kan snu inn på, det er det ikke. Nei, altså, nei, og, nei for andre, men altså, våkne opp litt dårlig form, så det er jo bare å få bestille en ny halvliter med en gang, så da er du tilbake i back on the track. Vi må faktisk ha en liten saktuell, for jeg er med i partiet som ofte har hatt veldig mange rare mennesker. Nei, jeg er jo ikke tulling. Jeg vet ikke helt om det her er en tullesak eller en vanlig sak, og det er liksom problemet i den saken for tiden, at du vet faktisk egentlig ikke om et sted er humor eller ikke. Og grunnen til at jeg vet at humorbibelen er et humoristisk sted, og grunnen til at vi også nevner denne saken, er at jeg har faktisk lest seriøse saker om dette her. Og humorbibelen har egentlig fleipet på noe som faktisk utrolig nok har eksisterer faktisk i virkeligheten. Vi har diskutert det faktisk på en tidligere gutta på Goldsending også. Og det er noe at folk som faktisk soler anus. Yes. Det er det stedet jeg overhovedet ikke har lyst til å bli solbrent, for å si det mildt alt. Nei, og det er amerikanske Megan. Hun, ja. Hun er veldig opptatt av å få energi av å sole anus hver eneste dag. Og hun påstår til og med at det er bedre enn kaffe. Det er mer oppkvikkende enn kaffe. Det kan jo være et eller annet i at hvis du før soler et sted der sol aldri skinner, det kan jo være at det er et eller annet genialt der da. Men så, jeg må si nå bor jo vi en del av verden der det uansett ikke er solverden, så det er noe greit. Men likevel, å gidde liksom å liksom, bruke 5 minutter hver dag på å kle deg helt naken og ligge i en sånn posisjon at du får sol rett igjen inn i anus, det er ganske spesielt, altså. Ja, nei, skal du ha noe anus, så tror jeg ikke det, ja. Nei, altså, det er jo nye, altså, når det først kommer litt solstråler her i Bergen, så er ikke det toene vi tenker på, sier sånn. Altså, da er det andre kroppsdeler som gjerne blir prioritert først, for å si det sånn, da. Jeg tror faktisk, folkens, at skal du ha styrkedrikke anus, så har vi en outright boner her, så det er ikke sola han gir, men vel, vi kan bare kalle boneren altså sola. Så vi har jo et annet redaksjonsmedlem her i bygget på gulvet som jobber i en, skal vi si, en statlig etat, skal ikke si hvor eller hvem det vi snakker om identiteten på. Men han var offentlig etaten. Ja, offentlig etat. Han var på julebordet den offentlige statlige etaten sin. Og der fikk han utlevert eller servert da 5 drinker i sprøyteform. Oi. Altså brennevin. Ja, i sprøyter. Rett og slett i sprøyter da. Så la han ut bilder etter på Facebook. Han var overskrevet på drinker svært i. Men jeg skrev til henne at jo, det er jo fordi at de mener at du skal kjøre det opp rektalt, rett og slett. Mm. Altså du skal ha det ekstra gøy å kjøre spriten rett i anus. Så det er jo flere, altså. Jeg kan tenke at du kan like godt kan liksom, kutte noen kutte noen snarveier liksom, og gå rett på rektal i stedet for å kjøre ting gjennom fordøyelsessystemet først. Og sant, du er oppfordret til å ta drikke ditt juice eller spise C-vitaminer i den mørke årstiden, kanskje ta et tran og sånne ting. Men det er jo å finne i andre enden, bokstavlig talt. Det er kreativt, altså. Det skal amerikanske Megan ha. Kanskje vi kan starte sin egen sånn anal solstudio. Ja, det er det. Det er solarium som kunne laget for rektum. Vi skal si helt til slutt her, ta vare på anus, for du får bare ett. Du kan sikkert få
får gleden av å treffe andres anus, men vær forsiktig med din egen anus, så ikke sprøyter opp i anus og ikke sol anus. Og... tenk å være solbrent i anus. Takk, ja, fuck. Kan du kanskje finne at det finnes en glidekrem med... ja, off, nei, vi skal ikke gå videre inn på det i hvert fall. Uansett, folkens, lyttere, kom den beste ponushistorie, faktisk. Send oss til melding som en liten lydklipp, så vi kan klippe inn i sendingen. Eller bare send oss meldingen, ja. Ikke hvordan annonsere det, uansett, for folk er forbannet demente hele gjengen. Så. Uansett, folkens, det har vært meg, Trond Atten-Tveiten, og med meg som alltid. Bare Arlas Skoglund. Du kan høre oss på Spotify, på SoundCloud, på Google Podcast, iTunes og de stort sett fleste podcasttjenester. Husk, folkens, denne sendingen som du skal sette en like på. Gjerne repost sendingen på SoundCloud, så du har lyttet til en gutta på golden. Ja, tilhøre. Og for det ellers, ha en fortreffelig aften. Ha det bra. Ha det godt.